Gjennom 20 år har vi i Vitus apotek lært mye. Vi vet at resepter ikke trenger å være på papir. Og at det å bli eldre ikke er som i gamle dager. Vi vet svaret på det du lurer på, selv om det kan være litt pinlig. Vi vet hva som hjelper når det gjør vondt, også når det er selvforskyldt. Vi vet ikke hva vi har lært om 20 nye år. Men vi vet at vi skal være her for deg. Say for the me, yeah.